snakket om og jeg griper en en albue i ansiktet, jeg ga deg i retur. Da blunket du forvirra og spurte om jeg var sur. Teip igjen, teip igjen, kjefta mente. Du er stygg, irriterende og full. Jeg har helt andre planer for kvelden enn å stå her og krangle med et null. Og slappt av da det plutselig ringte på. Jeg reiste meg fra soffen, tenkte hva faen er det nå? Utføre stod det to som jeg hadde støtt på før, ifra en sekt som har det med å gå fra dør til dør. Mas, mas, mas. De spurte meg elskverdig om de kunne komme inn. Og Jesus hadde bolig i mitt lagersinn. Da ble jeg fyrt forbanna, jeg knuste en flaske øl i ansiktet på svin og satt i et brøl. Teip igjen, teip igjen, kjefta mente. Satans jævla udugelige null. Plana for livet enn å avstå fra sex og dor.